denne videoen kommer til å bli så lang. Dere har sikkert sett nå i overskriften at dette kommer til å være huge. Æsj, har jeg spytt på hånda mi. Stor klesinnkjøpsvideo fra Shein & Rumi. Og det her er fordi at jeg vil dedikere bare en video til dem. Fordi jeg er så fornøyd. Så jeg har en slapp bunke med glad foran meg. Og først kan jeg liksom forklare litt om leveringstid, om størrelser og sånne ting, for det er veldig, veldig, veldig gjentatte spørsmål som kommer til meg. Størrelsene er små i størrelsen, så det betyr at du må gå opp 1-2 størrelser. Jeg kan hende jeg går opp 3 størrelser, liksom. Jeg tar large, eller jeg har tatt ekstra large i noen shorts, men de har vært for store. Men du må nesten bare følge målene som står på siden, og liksom på hvert klesplagg følge målene, så hvor stor lengde der og der og der. Fordi jeg er ikke ekspert, selv om jeg samarbeider med Shein og Rumi, og jeg har et hjemlig samarbeid, de er mine sponsorer. Så betyr ikke det at jeg vet alt om klærne deres, for jeg har bare kjøpt en liten del, eller fått små deler av hva de selger. Leveringstiden for meg tar 1-2 uker. Jeg vet ikke om jeg får noe ekspresslevering, eller om jeg får noe sånn suit-shop-levering i og med. Jeg gjør det ikke selv, det er de som gjør det for meg. Men jeg får DHL-levering noen ganger, sånn at du kommer på døra til meg, og den er veldig kjapt. Det er egentlig bare det jeg skulle si, så da kan vi bare jump into the video. Vi starter med Rumi, for det er ikke like mye klær fra Rumi som fra Shein, for jeg fikk 2 runder med Shein, liksom. Og jeg må bare si at jeg er så ekstremt fornøyd med det jeg har fått akkurat denne måneden, og litt av forrige måneden, fordi jeg kommer til å rocke de her klærne i syden, med Spartan og Martevold. Jeg er så fornøyd, og jeg skjønner liksom, nei, altså. Ok, det første her er en shorts, og her er en shorts med belte som skal sitte rundt. Og jeg elsker den, den sitter perfekt. Effekten er sånn, det er litt for stor, men jeg elsker den. Tror jeg har den her i large. Hvis ikke, så hadde jeg den i 29. Og det her beltet er kjempefint. Det er grei kvalitet. Det er ikke sånn, wow, is this real leather? Because I'm just like, oh my god. Det er greit, det er plastikk, det er greit. Jeg elsker denne shortsen. Jeg kommer ikke til å snakke så veldig mye dybden av hvert klesplagg, men ja. Neste ting er også en shorts, og det her er, altså, look at this. Hawaii. Skriker Hawaii. Denne her er superfin. Den passer helt perfekt. Jeg tror jeg har den her i large, den her også. Den er ikke i medium hvertfall, for da hadde den ikke passet. Og når det gjelder shorts, så pleier jeg å ta det i large. Og kanskje hvis det er krise ekstra large. Men det er fordi kinesere er veldig små. Kjempefin. Jeg gleder meg veldig mye til å bruke den her i Spania. Sånn på stranda, eller på kveldene, eller... Jeg tok faktisk motet til å kjøpe meg en BH. Men den er så, bare se så fin den her er. Det er liksom en bralette da, den er ganske lang. Som dere ser så går den ganske langt ned på magen. Og jeg synes den er så fin og så myk, og den her er i one size. Så hvis du er mindre enn meg, så kommer du til å passe den her. Men jeg har også små pupper, nei. Jo, der har du. Jeg har ikke så store pupper, så da betyr det at den her passer mye bedre til meg. Fordi, yeah, this is a lifesaver for... Small titties. Ok, nå kommer det beste herfra. Dette her er 2 romper, eller jumpsuits, eller hva man kan kalle det. Jeg var Oslo, Østfold og Trønder i samme setning. Dette er i hvert fall en jumpsuit, jeg kaller det jumpsuit. Og den ser sånn her ut, bare følg meg. Her, det ser jeg kanskje ikke fordi det er veldig høy lysstyrke. Men her så er det sånn hekla liksom, sånn, ja, mønster. Og så går den som V i mutitis. Og så går den ned, og så er det en shorts, liksom. Så liksom er det åpen rygg, og så krysser... Det er derfor det er litt vanskelig å vise, men... Disse her krysser liksom hverandre. Den er så fin. Dessverre for min del så har jeg ikke så store pupper, så det liksom blir sånn gap her. Men jeg får sikkert fiksa det. Syden, du, meg. Neste jumpsuit er jeg her på Reiska i. Altså, hvor har du vært hele livet mitt? Den ser sånn her ut. Den er sånn blå. Nå ser den veldig ut som en pose da, fordi den her skal selvfølgelig bli trykt inn i midja, men den er off-shoulders, og du kan sikkert ha den sånn, men jeg tror ikke den passer like bra da. Den er liksom off-shoulders, og så er den knyting rundt livet sånn at den trekker seg inn, og så er den shorts, og så er det sånn noe søte pompom, så... Jeg er så glad for den her, jeg. Dette var den siste tingen fra Rumi, og det beste. Da kan vi gå over til Shein. Starte med shorts der også. Dette her er bare en vanlig sånn... Jeg vil egentlig kalle dette en litt sånn howdy-howdy. Fordi den ser litt sånn howdy-howdy ut. Men den er veldig fin, veldig myk og stretchy. Jeg har den her i størrelsen large, eller 29. Og den er bare kjempefin, og jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd. Ja.
Da kommer vi over til jumpsuit der også, fordi can't get enough, you know. Den ser sånn her ut. Her er liksom mønstret. Det er en ugle. Nei, det er ikke det. Det ser ut som en ugle. Kanskje den er en ugle. Og så er det sånne stropper her. Og det som er så bra er at du kan stramme stroppene i den her. Så den kan passe så å si alle, så lenge den passer på hele overkroppen. Og så går den sånn, og så har den en veldig fin og ganske stram, eller ok stram strikk i livet. Og så har den, de fineste shortsbeina. De går under rumpa, den er myk og deilig, den er sånn veldig sånn stretchy. Jeg er forelsket for å si det sånn, den her kom, jeg gleder meg til å bruke den her også. Next jumper. Den her er så sjukk fin, men jeg tror den blir litt varm. Det starter med en sånn hals her, så går den helt ned. Det er ikke noe sånn snøring i livet eller noe, det er bare... Og den er så fin på, jeg tror kanskje den er bittelitt for stor. Hvem størrelse tok jeg den i? Jeg vet ikke, large eller extra large? I can't remember. Dør. Og det som er bra med den her er at hvis det er sånne sommerdager hvor du vil ha på deg shorts og t-skjorte, men det er litt kaldt, så er det her stoffet veldig sånn varmt, og det kan stikke litt, dessverre. Men den her er kjempefin, og jeg elsker fargen på den, og bare, you are my life. Så kan vi gå til faktisk en body. Den her passer ikke meg da, dessverre, og den her er i medium. Hvorfor tok jeg den i medium? Jeg vet ikke. Den ser sånn her ut. Man ser jo at den ikke passer her. Ting, ting. Du får et annet plagg, altså. Det er bare en body, sånn. Med veldig sånn fint mønster her. Og så er det sånn halter neck som går opp sånn. Bak så har den åpen rygg med en sånn her. Den er bare kjempefin, men det er veldig, veldig, veldig synd at den var for liten. Og så kan jeg vise kjole. Jeg har to kjoler. Den første er en sånn t-skjorte. Og det står bare morning. Morning ain't fasty. Jeg vet ikke. Og den her er, jeg tror det sto at det var en kjole, men den her er nesten for kort å være kjole, og den her er ekstra large. Men jeg elsker den til å bruke sånn chillekjole og nattkjole, og jeg synes den er kjempefint, og stoffet er så ekstremt myk at, nei. Og så har jeg en til kjole, og den her er så hyggelig. Værtelig, jeg trodde ikke at den her skulle være så snygg, men altså, Gud, hva da? Det er sånn her, den er up shoulders den her også, og så har den sånne blonder. Og så går den inn i midja, og så har den blonder på der. Nei, den her var bare sykt fin, og jeg trodde ikke jeg kom til å kle sånn her kjole, fordi jeg tok en risk, og den passet. Det her er i medium, så det her vil jeg si er en veldig passende kjole, og jeg tror at mange som er mindre enn meg kan godt ta den her i smål, for den var akkurat passet til meg, eller litt. Litt stor, kanskje. Så kan jeg ha t-skjorter og sånn, og da har jeg først den her, som beskriver meg perfekt. It's my life, you know. Bamlo. Og den her er i medium. Den er litt grønn kropp, som jeg synes er veldig bra. Så er det veldig stretchy stoff, og den er så eggehvit. Og jeg gleder meg veldig mye, veldig, veldig bra. Jeg hadde en t-skjorte til fra Roomby. En hvit, vanlig t-skjorte med sånn V-neck. Men den er... Dessverre møkkete, så jeg får ikke vise den. Neste t-skjorte fra Shein er den her, og herregud, jeg elsker den her. Den er sånn, den er ganske høyt opp i halsen da. Og så har den ganske lange armer, og så er den ganske lang, så den er ganske stor til å være medium. Så den ser bare sånn her ut, og den er kjempemykt stoff, og jeg elsker den her. Så har den en annen t-skjorte, den her er litt rar, for å være ærlig. Den har litt sånn lag her da. Husker du når du gikk på, hvis du gikk på ballett, hadde du sånn trenings, eller sånn genser til å ha ut av på når du trenet ballett, eller danset ballett, som gikk sånn og sånn. Dette er litt sånn, men jeg synes den ser veldig, veldig, veldig kul ut. Neste topp er den her, og herregud, jeg elsker den her. Den her er ikke cropped, så den dekker hele magen, og det synes jeg er så sykt deilig. Så har den sånn her, halvtunnekk. På ryggen så har den sånn her. Den er sykt fin, og den har sykt stretchy stoff, så jeg tror ikke du kan få den her for liten nesten. Jeg har den her i medium, eller one size, jeg husker ikke hva den kommer. Neste ting er, altså, den her tingen her kommer til å save meg for alltid ned i Spania, for å si det sånn. Dette er en sånn kimo, som du, altså, alle vet hva en kimo er, tror jeg. Det er en slags cardigan, bare at det er en... Kimo, ja, jeg vet ikke hva jeg skal forklare, men det ser sånn her ut. Dette er litt sånn på ryggen. Jeg har sånne her armer og bauhau, you know, på begge sider. Og så er den sånn, ja, mamma synes den så ut som en duk. Jeg er for så vidt enig, men det er fashion, så... Siste ting er jeg faktisk ekstremt overrasket og stolt over. Dette trodde jeg aldri i verden jeg kom til å bestille. Det er faktisk en bikini.
Og denne bikinien er så kjent. For det er så mange sider som har denne bikinien. Og Jesus Christ, jeg ble imponert. Den passer perfekt. Den er sånn... Ja, dere vet. Litt sånn... Jeg synes det er litt rart at den har bare sånn to rundinger bak. Men ja. Og trusene ser sånn her ut. Og de er litt for sånn måte å svare. Men jeg har hele bikinien i medium, faktisk. De har satt seg hardt der. Så det her var alt jeg har fått av Shein's Out og Rumbi nå i det siste. Og dere kan være enige med meg og si at det er veldig mange fine klær. Jeg føler meg var så sykt heldig. Men ja, jeg håper du likte videoen. Hvis du likte den, så gjerne gi den en thumbs up. Og så snakkes vi i... Ha det bra!